Finanskrisen viste hvor sårbare vi er i en globalisert verden, hvor bobler i økonomien kan få store konsekvenser for folks jobber i en globalisert verden. Samtidig vil jeg også bruke anledningen til å minne om at globaliseringen og internasjonal handel har bidratt til å løfte millioner, hundrevis av millioner ut av fattigdom, og at markedsøkonomien og den internasjonale handelen ikke har fått det skuddet for baugen som venstresiden håpet at den skulle få i forbindelse med finanskrisen. Tvert imot så ser vi at verden nå samler seg om en diskusjon om nye retningslinjer for å sikre internasjonal handel og konkurranse som et viktig virkemiddel for å løfte verden ut av finanskrisen og sikre både jobber og trygghet. Jeg husker jo godt at SV sto på denne talerstolen og hevdet at finanskrisen ville bli for kapitalismen det murens fall ble for kommunismen. Noen år etter finanskrisen så kan vi konstatere at venstresiden igjen tok feil. Samtidig vil jeg understreke at internasjonale kjøreregler og regulering også er en viktig del av en internasjonal markedsøkonomi og en globalisert økonomi. Og når økonomien er globalisert, så må politikken også følge etter. Det mener jeg er en av de aller viktigste lærdommene fra finanskrisen. Norsk finansmarkeder, våre banker, har stått seg godt igjennom finanskrisen. Det skyldes at vi har et marked som er godt regulert, og at vi har gode tilsyn. Og derfor så ser ikke Høyre noen grunn til at vi skal fremskynde en ny og egen ytterligere regulering av det norske markedet. Jeg synes imidlertid at KrFs innspill er positivt, fordi at det er helt nødvendig at vi diskuterer igjennom om det norske markedet er riktig regulert, men enda viktigere er den internasjonale debatten som nå går. Gjennom IMF, gjennom Basel III og ikke minst gjennom det store markedet vi er en del av i EU, og der er det de internasjonale reguleringene som er viktig. La meg til slutt, bare understreke også et annet moment som Fremskrittspartiet, Høyre og Venstre understreker i denne innstillingen, nemlig at bank- og finansmarkedet også reflekterer hvordan det for øvrig står til i økonomien. Det betyr at vi ikke skal ha et ensidig fokus på bank- og finansmarkedet. Vi er også nødt til å se på hvordan økonomien for øvrig er skrudd sammen, om det er en sunn økonomisk vekst, om det er en god balanse mellom offentlig og privat, om det er en god balanse også i forhold til sparing og vekst i økonomien. Så vi verdsetter de innspillene Kristelig Folkeparti har fremsatt, og mener at de vil kunne vurderes i en større sammenheng når regjeringen også kommer tilbake med sin vurdering av Finanskriseutvalgets innstilling, og ikke minst når vi etter hvert også får forslag på bordet som følger av EUs og de internasjonale vurderingene som nå foretas av reguleringen.